Jeg jobber jo i en barneskole, så mine unger fra 7 til 13 år. De har hatt veldig mange morsomme opplevelser. Jeg kan jo fortelle om noen av dem, da. Det var en gutt, eller to gutter som kom bort til meg en gang, og så, de snakket veldig mye på forhånd om hva de skulle spørre meg om, da. Jeg sa, Yngvar? De var 10 år. Ja, hva heter kjæresten din? Ja, han heter Anders. Tenk. Er han snill? Det var spørsmål nummer to. Og så fikk jeg veldig mange sånn festlige små kommentarer som, så du homo du altså? Ja. Jeg tror jeg har vært homo jeg også. En gang i hvert fall. Og så fikk du sånne festlige små barnekommentarer. Og så de veldig opptatt av Anders da, selvfølgelig. Fordi han har vært på TV, ikke sant? Og jeg hadde jo med hunden, som vi har vært med på en TV-serie. Og den hunden som vi da hadde i den serien der, den har blitt veldig populær. Så jeg har hatt den med på skolen, og den har blitt kjæledegget for alle barna. Så jeg har brakt mitt privatliv inn i skolen i den forstand at jeg lar dem få lov å spørre og ta del i det jeg ønsker å formidle eller fortelle. Og jeg er nok av den type lærere som jeg snakker ganske lett med ungene, så det har liksom aldri vært noe sånn formelt at jeg har kommet ut. Jeg har bare fortalt, ja, hjemme så har jeg Anders, og han er skuespiller, og da er det jo veldig sånn, det er fint, morsomt. Og veldig få ganger jeg opplevde liksom at det har vært negative kommentarer, kanskje en eller to som har vært litt sånn, det har sikkert hørt fra faren sin da, at det er litt skummelt med homser da, så da var de litt redd for å komme i nærheten av meg, men så avdramatiserer jeg det hele, og så går det over. Min teori er at barn plukker stort sett opp de voksnes fordommer. De har ikke noe fra fødselen da. Hvilke reaksjoner har du fått fra foreldrene da? Bare positivt. Og de spør og spør og spør og graver, og det er liksom en sånn, altså nå, jeg sier at det har skjedd veldig mye på den fronten der. De siste, ikke minst siste 15 årene, vil jeg si, at åpenheten rundt homofile i samfunnet ellers er så stor at det er ingen som blir overrasket. Men når det er sagt, så er det ikke så veldig mange andre lærere jeg kjenner som er homofile. Jeg vet om noen, men det er ingen jeg på en måte sosialiserer med. Eller som ringer liksom og spør hvordan det går og sånn, det har vi ikke hatt noe særlig. Men det er klart at å forklare en 12-åring eller sånn, at hvordan voksne føler, er veldig vanskelig. Så jeg vil nok si at vi legger grunnlaget for en åpen, fordomsfritt samfunn på skolen. Men det er nok først i ungdomsskole og videregående skoler hvor man kan snakke åpent om hva det vil si og føle, for da vet de selv hvordan kjærlighet føles, fordi alle fleste har vært forelsket når man kommer opp i ungdomsskolenivå. Vi har noen selvfølgelig også som har den, men det er sånn, de prøver seg fram. Men de forstår nok ikke hva voksen homoseksualitet er når de er 12-13 år. Vi skal ikke på en måte pålegge dem forståelse som de ikke har da. Men mine barn er veldig fordomsfri. Nå starter jeg med et nytt kull nå til høsten, som jeg selvfølgelig kommer til å fortelle helt naturlig hva jeg driver med og hvem jeg bor sammen med også. Og det er nok det beste vi kan gjøre, å alminneliggjøre homofili som en del av omgivelsene. Du kjenner mange, altså du har sikkert en onkel, du har sikkert en fetter, og sånn er det. Vi er som alle andre, at vi ikke kan gifte oss med en dame, det er noe så, men, eller bli sammen med en dame, det er det eneste som på en måte definerer meg da, at jeg har valgt en, eller at jeg har en mann. Men når du presenterer deg for elevene, sier du da, bruker du ordet homofil, eller sier du at du bor sammen med Anders? Jeg sier nok heller at jeg bor sammen med Anders, fordi det kan de forstå. Fordi de kommer fra familier alle sammen. Men de tenker ikke over at deres mor og far er heterofil.